I Telemark fylke finner vi en av Norges største private skogeiendommer, Løvenskiold Fossum. Bestuljakthus basecamp under elgjakten. Jakt med løs hund den vanligste jaktformen hos Løvenskiold Fossum. Hundene utstyrt med radiosender slik at det enklere å lokalisere dem i terrenget. Når hunden har funnet elg, loser eller bjeffer den ustanselig. Her har hunden los på ku, kalv og okse. Et velplassert skudd, og elgen felt. Ja, så det din, Martin. Nei, Doffen. Doffen. Jeg har funnet forrige bikkjen heter Martin. Ja. Du sikker på hvorfor? De sitter jo på vanvittige hold. Når elgen ligger i bakken, det guidens oppgave å vomme ut dyret. Jakthuset har høy standard og komfortable fasiliteter. Sauna og boblebad en myk avslutning på en lang dag. Bespisningen foregår i stemningsfulle omgivelser. Ja, vi glemte noe lett til å ta i seg.
Her det nok en los på gang. Nå har hunden funnet ku og kalv. Det svært viktig at kalven blir felt før kua. Rasten og lunsjen midt på dagen en veldig viktig del av naturopplevelsen og skaper en stemningsfull og avslappet ramme om jakten. Kaffekoking og enkel matlaging hører med. Lokking kan også være en effektiv metode for å finne elg. Dette var en liten presentasjon av elgjakten hos Løvenslå Fossum, og vi ønsker dere velkommen til en hyggelig jaktopplevelse.